Dette her blir jo den beste jula ever. Så akter jeg å legge ting bak meg for å gå fremover. Wow. Ok, kult. Vi er unge og vakre. Vi skal ut. Først frisøren, så skal vi drikke. Av! Skål. Skål. Meld deg på. Ok. Livet. Ok. Har du noe moves? Jeg er ikke så glad i å danse. Snakkes. Yes, det gjør vi. Hva skjer her egentlig? Mamma har dratt. Hva mener du? Dratt i butikken liksom, eller dratt? Dratt. Jeg vil leve, Johanne. Uten pappa. Det er det jeg må finne ut av. Men hvem skal lage jul da? Jeg inviterer alle hjem til jul, hos meg. Du kan jo ikke lage mat. Jeg kjenner behov for å symbolisere mine indre krefter. Ja, jeg skal på date, Elin. Du er jo bra. Johanne. Hei! Hei! Kanskje vi bare dropper julen her? Jeg skal arrangere jul. Og det skal jeg, og det er det eneste jeg har. Kom inn. Du er du, og du duger. Husk det. Kan du løfte litt på Kitty Katta di? Kitty Katt? Ja, hva heter det nå? Seriøst? Mm-hmm.